Hallo, velkommen tilbake til Einars tekniske verden. Jeg tilbake I juleland, eller jeg tror det heter juleland. Ja, det høres riktig ut. For å se, for jeg må finne igjen hvem som min Secret Santa I år. Her har vi fått glass over, over den her ishockeybanen. Så tøft. Det her det så tullete hvor fiklete... Wow, det har skjedd masse her. Det så utrolig mye kult som her, sånn. Sentrum, spørsmålstegn. Digre fontene. Det her var ikke her forrige gang, tror jeg. Alt et chisels and bits. Wow. Wow, wow, wow. Som dere har holdt på her. Det gatelykter med... Dette her tydeligvis julegata. Det her ikke chisels and bits. Det her noe annet. Det her fra, jeg tror vi skal gå inn og se det et eller annet sted. Det var Chisels and Bits. Fairlights. Fairlights det her. Her tydeligvis verksted. Det julenissens verksted, eller? Interessant. Meget interessant. Men hvor det skal være en dispenser et eller annet sted som forteller hvem som min Secret Santa, eller hvem jeg skal være Secret Santa for, blir vel mer riktig. Skal vi se. Gode rundt treet. Hvor var det der var? Var det her inne? Kanskje det var her inne. Aha. Shulker-bokser til de som med på Secret Santa. Ikke trekk om du ikke har meldt deg på. Ok, så trikset nå det skal være hemmelig. Hvem, trykk på knappen for å trekke hvem du skal gi gave til. Yes, og det skal være hemmelig. Så selv om jeg gjør opptakene her nå, så får dere ikke se hvem som på lappen. For det det bare jeg som skal vite. Og så må jeg tydeligvis shulker bokser til å legge gaven I. Jeg tror det så jeg skal legge gaven I den shulker boksen der sånn. Det virker sånn, og så trykker jeg der sånn, og så får vi se. Sånn, da har jeg en lapp. Den ligger I inventory der, men dere får ikke se hva som står på den. Så nå må jeg, jeg må ta båten hjem igjen. Se på inventory mitt. Fullt av søppel. Ja, jeg kommer straks tilbake når jeg har kommet hjem igjen. Ikke pynt juletreet. Neida, slapp av. Ja, straks tilbake. Og da var jeg tilbake I julelandsbyen. Jeg har ikke rukket å spille noe særlig mer. Skal vi se, vi har noen waypoints som står på. Ja, de kan få stå på. Jeg har ikke rukket å spille noe mer nå før jula kom, og nå det romjul. Og jeg skal hoppe inn på en voice chat med Antonia nå hvert øyeblikk, for vi skal åpne julegavene våre. Lurer på om det noen av de som ligger her. Aha, se her ja. Der de. Så da kommer jeg straks tilbake når jeg har fått med meg Antonia. Hei, du bare poppet opp rett ved siden av deg jeg stod. Hei, perfekt. Skulle nesten tro vi faktisk hadde planlagt ting. Det har vi faktisk ikke gjort. Så. Vi har ikke planlagt en ting. Nei. Jeg kom akkurat hjem, puttet I med mat, og så gikk jeg hit. Ja. Noen har satt opp sånn snøkryss eller sånn krystaller under treet. Det var kjempefint. Ja. Hei, Korkøy! Veldig fint tre dere har laget og pyntet. Ja, jeg synes det har vært veldig bra. Jeg hadde jo allerede reist vekk fra gaming-PC-en min da treet ble pyntet, så jeg fikk ikke vært med, men det her ble veldig bra. Hva du har på deg? Jeg har på meg, det heter jo da... Det nissedrakt, eller? Santa Weave Cowl heter det. Santa Weave Robe Top, Santa Weave Robe Button, Santa Weave Boots. Se her, ja. Fra Botania. Jep. Okay. Jeg lager det på forrige stream. Jeg bare, det ser ut som jeg kan ha sånne ting. Hei, Kork. Hei, Gullrot. Hva det jeg egentlig skulle sjekke nå? Jeg husker ikke. Einar, du... Jo, jeg skulle skru det... Er det litt høy? Hei! Ja, jeg synes det var bittelitt høy. Ok. Men det kan hende det bare I mine ører. Oh my god! 17 måneder, ja. Wow. MyGF! 17 måneder! Det snart halvannet år, det.
Det nesten to svogerskap. Også en regnemåte. Ja. Det bruker jo være det. We got a Twitch, baby! Har du hørt om det før? Har du vært for lite på Twitch? Jeg kan veldig lite om Twitch. Kulturen Hello. Er bare vurs. Denne katten har noe å si til deg. Ja, den har lyd. Hei, Silje. Jeg skal tørre å åpne opp den der. Oh, God. I have no idea what's going on. Den katt som mjauer. Det har jeg her. Den er supersøtt ut. Ja. Topp og tå, hipp og hå, god kveld, god kveld. Hei, Kefrilol. Men det var ikke dette her vi skulle drive med, Einar, at jeg ser på katter som pip og sånt. Oi, inventory rot. Vi må jo åpne Secret Santa-gavene våre. Se her, ja. Oh, God. Så går det med inventory ditt om dagen. Men nå kan jeg jo flytte, vent da, disse der noe Candy Canes-tinger kan jeg jo ta bort. Hallo? Skal ikke den... Nei, den der aner ikke. Hvorfor får ikke jeg lov å sette... ok, dette får jeg lov å krangle med senere. Oh, God. Nei, hvorfor putter du den tilbake igjen? Hvis man kaster den. Ok. Oh, du vet, du har en søppelkasse, ikke sant? Er det ikke noe du trenger lenger? Nei. Da sletter jeg det. Takk. Oh, prøv relog. Ok. Har en som jauer like mye her. Joho! Kan prøve relog senere. Orker seg akkurat nå. Putter det vekk. Har du noe som er usynka? Nei, det var noe ting. Ok. Ting. Legg fra meg litt støff, jeg. Jeg har jo drevet og laget en... Oh my God! Dab hvis ikke unfollow. Hvor ble du da nå? Nei, jeg driver og kaster ting. Jeg fikk en oppfordring om å dabbe på kommando. Nei. Sånt gjør vi her. Vi ser. Emotes. Ser ikke ut som jeg har mulighet til å dabbe. Vi har ikke den moden. Nei, jeg kan ikke dabbe. Vent da. Åja, du har cam, du ja. Klarer jeg dabbe nå? Jeg ser ingenting. Oh. Er det her en dab? Sånn? Ja, ok. Åja, du skal gjøre sånn. Okay, ja. Kattene her vet at det er ikke noe vits i om jeg må etter mat. Jeg tror den her er min, Einar. Den er lilla i hvert fall, og den blå her, den ser ut til å være min. Joho! Jeg synes du løste veldig... Ja, dette var veldig kult. Ja, bra jobba. Skal vi åpne opp, da? Jeg fikk godkjent på dabben min! Paul lurer på hvordan kom Einar seg dit, løper Rodan hele veien, for Wilson ser vel magi, og han tror jo ikke på slikt. Jeg bruker cirka 10 minutter på å ta båt fra der jeg bor. Så jeg logget av her før jeg dro på juleferie, så jeg har ikke vært pålogget siden da. Hei, Abbebang! Vi skal åpne gaver. Ok, da er det bare å åpne opp da, ikke det? Ja, skal vi åpne slik at det fra på okay. Den siden her, sånn. Ok. Aha. Min er blå. Min er lilla. Aha. Spennende. Men du plukker den faktisk opp, du? Ja. Ups. Hei! Det er to! What? What? Hæ? Ok. Har jeg fått to? Nei. Ok. Skal vi må åpne hver vår. Sånn. Du åpner din, og så har du sett okay. På begge to? Nei, jeg bare åpner den her ene. Den er masse anti-blocks. Wow! Purple. En hel del med Tamcraft crystals. Og sånne ting som ikke jeg tror på. Ja, masse ting. Jeg har masse Hello, Herodica! Som forsøpler lagringssystemet mitt. Jeg har laget en egen hylle for det.
eget drawer-system. Men masse purple anti-blocks, da har en liten følelse om hvem det er som har gitt dette her, da. Ganske passende gave det der, da. Det er det, absolutt. Hva har du fått, da? Skal vi se. Men hva er den andre, da? Eller skal vi åpne min, da? Ok. Ja. Jeg har fått en bok. Book and Quill. You got a book. Det står faktisk på ønskelisten min hvert år. En god bok. Nå skal vi se. Hei, Einar. Gaven din er en bygning. Det er kanskje ikke det du ønsket deg, men hvis jeg skulle gi deg en ting, hadde det blitt dirt, fordi det er det eneste jeg har. Ok, jeg har fått en bygning. Yay! Og så er det et sett med koordinater, så da må vi stikke og se på det etterpå, da. Wow! Det må vi gjøre, vet du. Tøft! Nice! Kult. Da kan jeg plukke opp den her. Uh-huh. Og så er det den andre, da. Oh god. Masse juleøl. Packed ice. Wooden storage crates. Da må jeg... Holy crap. Oi, nei, det var ikke det jeg skulle gjøre. Men jeg må ta deg ned på hotbaren min. Oh, veldig bra god. Kvalitet juleøl, da. Quality 0,76. Det er faktisk... Det er rustic. 11 bred og 10 høy. What? Var en packed ice, eller var det jeg som puttet inn i? Lå den der før? Packed ice er for å tette igjen hullet den sto i. Jo, men jeg lager... jeg lager et ekstra etter. Hvis vi gjør sånn, så sier vi dang, dang, dang. Ta-da! Ja, og så fikk jeg en del sånne wooden storage crates, da. Ja, det står puslespillboks på kjølkeboksen, da. Oh god. Puslespillboks. Den andre heter bare Antonia. Holy crap! Huh. Kødder du med meg? Jeg har fått et puslespill! Du har fått et puslespill? Oh. Hva skal vi gjøre først? Skal vi pusle puslespill, eller skal vi dra og se på et hus? 11 bred og 10 høy. Holy crap! Oh. Vi skal gå og se på hus først. Ok. Dritkult! Koordinatene kan noen skrive ned i Twitch-chatten. X-246 og Z-943. Så et stykke herfra, tror jeg. Ja, det der kunne faktisk fort vært deg, Myggef. Det puslespillet? Ja. Er ikke han Chisels & Bits mesteren på mappet? På serveren? Det er det absolutt. Jeg kommer å fikse senere. Tusen takk, Roger. Tusen takk, Roger. Ja, skal vi se hvilken vei skal vi. Hvis vi går på journey map. Jeg tror det er en keybinding for å lage et nytt waypoint. Create new waypoint. Kan vi ikke bare gå her, kan vi ikke da? Der ja, ny. Hus. Hus. Jeg tror ikke jeg har den der. Jeg har ikke derpa i det hele tatt. Sh, dere så ingenting. Du har gjort det. Jeg regnet med at det var noen som fikk det med seg, men hvis dere fikk det med dere, okay? Så... Det er bare 3665 meter til huset mitt, da. Er du en båt, eller? Ja, jeg har en båt. Den ligger ved strandkanten her. Sånn. Vær så god. Boing, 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 boing. Det er faktisk... Save. Hus. Det er bare 3600 blokker. Her var det båten min. Reinsdyr, caps lock. Du har jo juletre, jo. Juletre? Ja, jeg har juletre, ja.
Hæ? Jeg er et juletre? Hvor er juletreen? Einar, kom og hent meg da. Ja, men jeg er i båt. Ja. Hvor er du? Snur deg til høyre. Hei, takk, takk, takk. Å, oh, der er du. Tusen takk for Charity Bits. Charity Snow. Charity Bits, Charity Snow. Skal vi se, skal vi bare undersøke hvor på kartet det er hen? Einar, nametaggen din er sånn midt i haudet ditt. Det var litt derpy. Ok. Hvis vi går på hus og find. Stemmer det? Åh! Oh, huset er rett ved huset mitt. Ok, som betyr at jeg med fordel burde slå på waypointene som leder meg. Men altså, det var jo ingen sånn puslespillboksen, det var jo ingen sånn hjørnebrikke her, eller noen ting på noen, altså, skal jeg bare legge ut alt mulig rart og prøve å se? Ok, så det 10 ganger 12. Så vi må finne et flatt område. Burde jeg egentlig lagt det i julebyen, men... Oi, her er det masse båter fra før. Ok. Har jeg fått huset til naboen? Ja, wow! Som skjer her, ja. Kanalen ble til 24. juni. Første video, 10. januar, parkering på Higg. Det er kanalen til min der. Til Einar Jeho. Her er en kiste med navnet ditt på. Ok, skal vi åpne den først da. What? Masse lootbags og en ny bok. Patient bag? What? Hei, Einar Jeho. Jeg har nettopp joinet denne serveren, så det eneste jeg har å gi til deg er dirt. Men du har en YouTube-kanal som jeg har sett på i mange år. Så da tenkte jeg, jeg kan jo lage en slags kanalhistorie, så jeg prøvde noe på det da. Jeg sleit litt, fordi det var ikke enkelt, men etter en stund med spionering var jeg ferdig med dette. Det er kanskje ikke dette du ønsket deg, men det er vel bedre enn dirt. Jeg vil bare si at jeg setter stor pris på deg og kanalen din. Jeg har sett på deg i mange år, helt siden jeg var en liten kid. Jeg husker at drømmen min var å komme inn på Slaskraft og komme og spille med deg. Men nå er jeg i alle fall... nå er jeg her i alle fall. Og dette er egentlig Slaskraft, bare at jeg ikke forstår noe her. Men ja, ja. Du er jo veldig flink til å hjelpe meg når jeg spør om ting. Så fortsett slik. Du holder på og lykke til. MVH. Hvem er det du har sluppet inn på serveren nå nylig da? Vent, da var det... Jeg tror det var en side til, kanskje? By the way, jeg har stjert noen av båtene dine, men liker du jo, men det liker du jo, bare så ja. Ok? Så, parkering på Higg? Ja, det er en video som jeg la ut sånn før jeg begynte med YouTube, egentlig. Hvor noen har parkert på vinterparkeringen på Higg, gamle, der før det var NTNU. Og det står sånn 3 biler i en klinge, så de i midten, de kommer seg ikke av flekken. Det er veldig, okay. Veldig klassisk juleparkering på Higge. Det er vel, det er fra 12. juni, nei, vent da. Ja, 10. januar 2011, så det er jo faktisk snart 8 år siden. Holy crap, det var jo etter jeg gikk der. Ja. Første Minecraft-video, 12. juli, Einars Strabasi i Minecraft. Video nummer 10. Var det fra Defcon? Ja, det var det. Ja. Video så, nummer 10, 12. august, Einars Industrier nummer, nummer 004, Einars kortfilm, en stor feil, den var fin. Jeg husker ikke helt hva det var da jeg hadde, med alle de kuene, tror jeg. Jeg hadde blidet masse kuer, så de omringet meg. Slaskraft nummer 001, mest sett video på kanalen din, ca. 112 000 visninger. Very cool. Einars Industrier, 2x001, Fideslask, 14. januar 2013, så det var vel da vi begynte med Fidebeast, var det ikke da? Jeg er ikke sikker. Nei, i hvert fall en Fidebeast-serie. 4. mars 2013 nådde du 100 subs. Da hadde du 40 videoer. Du feiret med å ta viderebossen på Slaskraft, det husker jeg faktisk. 100 subs! Det var stort. Det var skikkelig stort. 9. oktober 2013, så fra mars til oktober så gikk jeg fra 100 til 1000.
Det er bra jobba. 7 måneder, ja, det var ikke verst. Da hadde du 58 videoer, så det på bare 18 videoer så fikk jeg 1000 subs. Skulle ønske det funket sånn så, nå, altså. Så det som er tingen er å bare ikke legge ut videoer, for da øker det ut. Det ja. Føles jo egentlig sånn ut da. Ja, desember 2013 var den første julekalenderen, ja. Det var litt påfunn, var det ikke det? 7. februar. Men da lager jeg videoer. Nei, men du fant på konseptet likevel. Ja, jeg satt opp et juletre. Ja. Og ba om folk kommer hjelpe til. Yes. video nummer 100, slaskratt nummer 34. Ja, dette var veldig fint. 29. desember 2015, første episode av AMV1, som ikke gikk så veldig bra. 16. januar 2016, 10 000 subs. Cirka 400 videoer, kanskje. Ja, det kan stemme. Unnskyld meg. Har vi hatt AMV i 3 år? På den forrige serveren så er det 3 år siden, ja. Holy crap! Ja, tida flyr. Oh my god! 16. Og vi har vel egentlig... Sorry. Vi har jo egentlig 3 års jubileum snart. Oh my god. Ja, ja. Vi har vel det. Yep. Sorry. Tida flyr. 16. januar 2017, episode 100 av Slaskraft, så det var allerede i fjor, det er snart 2 år siden. Har ikke laget like mange... Hopp over den her. Nei, jeg var innom den. Åja, jeg bare ignorerte det her. Jeg tror det sa klikk i hjernen din da vi var på 29. desember 2015. Første episode av AMV. Bare... Men ja, 10 000 subs. Det er på vei nedover igjen nå, så det er ikke noe tall som jeg bryr meg så veldig mye om. Jeg er fortsatt over da. 16. januar 2017, ja, 15. august 2017, stemmer. Episode 1 av AMV2, så den serien her har ikke gått så lenge faktisk. 11.150 subs, 4 millioner avspillinger, og en av de beste YouTuberne i verden. Åh, tusen takk. Tusen takk. Men ja, hvem er det? Du må claime det her da, Einar. Sånn ja, at ingen kan ødelegge. Er det? Men ja, for jeg merker meg at det her er ikke claimer lenger. Jo, der er Jimbo Jr., ok. Ja, men er ikke det en av de nye? Nei, det er det ikke. Jeg vet hvem det er. Jeg vet hvem som har gitt deg dette her. Ja, du, jeg har jo full kontroll på whitelisten. Jeg følger ikke så veldig nøye med på den, jeg. Nei, det er dumt for din del. Men vi kommer jo til å legge til en bok en eller annen plass i julebyen etter hvert der han skal skrive inn hvem han tror ga hvilken gave til seg. Mhm. 1. desember, det stemmer vel det, for jeg tror jeg hadde en sånn, hei, 1. desember, vi kjører en server fra serien som jeg har hatt det kjempegøy med og hatt på egen hånd, men nå tenker jeg å slippe inn folk. Startet som singleplay for deg også, ja. Det gjorde det, vet du. En midtsommernattsdrøm. Jo, men den varte ikke lenge, fordi jeg klarte ikke å si midtsommernattsdrøm. Og så gikk jeg med Vil i serveren, og så ville jeg legge til flere mods, og så startet jeg Antonis magiske verden i stedet for. Ja. Ja. Og jeg tror faktisk det var Korkar som kom inn først, fordi Korkar hadde vel skrevet melding til både meg og deg i forhold til det med at jeg ønsket å komme inn på en server og spille sammen med folk. Stemmer. Så tenkte jeg, jeg begynner jo å få et ganske greit community, så tenkte jeg, hey, hvorfor ikke? Lage en server, prøve ut det, og se hvordan det går. For det er jo gått over all forventning, egentlig. Ja. Litt hiccups, og litt ting som man må si, nei. Det hører jeg. Men det er veldig mye mer positivt enn pekefinger. Så det, ja. Sånn er det. Jopp, jopp. Jeg må gå og se på whitelist-oversikten før jeg kan hjelpe. Skal vi finne oss en plass å bygge puslespill? Vi er jo ingen dirt-plass her. Jeg bare legger frem meg litt sånn dirt og sånt, siden jeg kjente å ha mye ting på meg. Hva er det som... Er det en eller annen ting som foregår her som gjør at slime boots ikke er bouncy? Det kan hende at det er noe magisk som gjør at det er at du kan fly innenfor området hvis du dobbeltskifter, nei, dobbelt toppa. Holy crap! Dette her tror jeg ikke noe på. Bare sånn. Hello,
be my guest. Velkommen. Har noen drept en katt? Ja, jeg tror det. Kommer den her før jeg er ferdig. Ok. Ta Antonia. Puslespillboks. Da setter vi fra oss alle puslespillbitene. Og foreslår å være vent den veien her når vi setter puslespillbitene. Hva da? Å se den du veien. Du sier den veien der? Ja, for... Ok. For reasons. Wow! Hva gjør vi da? Ok, det er i hvert fall 36 white blocks. Kanskje det er omrisse? Som bare er hvite? Oi, jeg tok det. Her, du får halvparten. Hvorfor skal jeg ha halvparten av hvite blikker? At det kanskje er omriss? Hvordan er dette her mulig da? Matt satt opp den krystalltingen som gjør at du flyr og noen ting som ikke fungerer da. Ok. Det er ikke så farlig. Hei, Fluffy Mac, sett ut alle først, sier Korkar. Sett ut alle i firkanten her, ja. Mm. Så kan vi liksom se da om at det faktisk blir noe som helst slags mønster. Hamster, kom deg vekk! 2, 3, 4, 5, 6, 7. Åh, det hvite passer rundt. Jeg tror det hvite er en border. Mangler det 2 stykk? Ja, ikke flere. Der var det 1. Der var det 1. Ok. Dumt hvis et puslespill bare begynner med det. Dette var jo kjempefint. Dette var jo så pent. Wow. Tror jeg vet hva motivet er. Det ser nesten ut som sombra, da. Hvem? Overwatch. Ja. Da jeg tror jeg ser det. Kjempeflinke. De her to har samme farge. Ok, jeg tror for det her så må jeg fly. Hvordan ser de noe her? Oi, jeg ser et øye. Jeg ser et øye. Einar så sommeren fra Overwatch. Her er det et øye. Ja. Ser du det? Jeg så det. Og kanskje den andre delen av øyet er her. Nope. Men den der. Jeg tror vi trenger mer plass. Men, jeg plukker opp alle hudfargene, og så setter jeg de opp et annet sted. Ja. Med en hudfarge der. Jeg tipper at du skal være nede i hjørnet der. Jeg bare tippet meg frem til ting, vet du. Det er jo ikke bra i det hele tatt. Jeg aner, altså burde jeg visst hva dette er for noe? Burde jeg sett dette med en gang? Hva er det for noe? Var jeg i nærheten når jeg sier sånn bra? Men der passer jo faktisk sammen, da. Men... Passer det sammen på grunn av det, eller var det det? Du var inne på det for å si det sånn. Ja, men da er det sombra, da. Du, jeg skjønner ikke hvordan det går med å se noen ting. Fargene. Oh, god. Tror sombra er et godt gjett. Ja, men... Oh, god. Jeg heter meg mana igjen. Ah! Men... Kan jeg ta med vingene, og så funker dette der noe tingen, da? Ja, det gjør det. Supert. Men nå klarer jeg jo ikke å se det lenger. Men jeg ser jo ikke hva det der er for noe. Ja. Jeg tror det her funker. Jep, det er sombra. It's sombra!
Er det en bra ting? Relate, I'm not gonna kill you. Hey. Unnskyld meg, men er det en puslespillbit eller ikke? Har du sett hva jeg har satt opp, eller? Jeg var på vei. Det. Vent da, den fargen der har jeg sett en plass. Nei! Hva skjer? Hva det du driver med nå? Einar, du har hørt boop. Ja. Det er sånn bra. Oh! Boop! Ok. Boop! Gjorde det pistolen din av det? Jeg føler at den nesten passer der, men... Kanskje det her går bedre med juleøl? Ok, let's try. Nei! Ups. Gullrot, du... Gullrot, du er ikke gammel nok. Gullrot, du er ikke gammel. Tror Einar på magi nå? Hei, full stomach! Ja, nå er jeg snart full, jeg så det. Full stomach og inebriated. Her er noe grønn... Nei, noe hud. Nei, ja, hud. Ja. Her er hud. Virker fort. Jeg tror jeg har prøvd den biten før. Du, det skal ikke litt lenger ned da? Jeg vet ikke. Kanskje vi skal ha den litt lenger ned? Hvis vi plukker opp våpenet og setter den en bit lenger. Prøv. Men jeg lurer på om du tar med deg nesegnes med en gang. Det var jo søtt. Det tenkte jeg bare skulle ta opp en liten snutt av at puslespillet til slutt ble ferdig, men vi har den obligatoriske manglende brikken. Hva er det med puslespill? Hvorfor kunne vi ikke miste en av de hvite? Derfor. Derfor. Jeg synes vi gjorde det ganske bra her da. Det var veldig, veldig, veldig bra jobba. Hva er greia med gassen? Jo, det er jo sånn at vi har drevet å lage litt forskjellige biomer, så her har vi jo da tydeligvis en Star Wars-biome, en lilla biome, en vulkanøy-biome, en jungelbiome som faktisk har fått opp jungeltre. Synes det er veldig bra. En, hva var det her borte da? Det var ørkenbiome. Og en nederbiome, så klart. Nederbiome, og det er derfor vi har en gas som vi prøvde å få til her. Prøvde å få til, men vi fikk det til. Vi fikk det fint til. Oi. Og forresten, en ting til. Jeg tror egentlig ikke på magi, men når man puslespill, så må man tro på magi. Og det dere ser nå, det er bilder fra rett før jeg skulle dra fra juleland tilbake til basen min, så fikk jeg en julegave fra Tekno 2K, så her er bilder av at jeg tar imot den. Og så er vi plutselig tilbake i basen min her sånn, og her er gava. Jeg fikk ordentlig øye på hva var det jeg fikk. Skal vi se. Aha! Motorbåt. Kult. Og emergency paddles. Can paddle motorboat when out of fuel. Yes. Veldig viktig. Ikke legg ut på tur i motorbåt uten å ha med årer. For hvis du får motorstopp eller går tom for drivstoff eller noe sånt nå, så kan du bli sittende fast. Så ha alltid med årer. Det har jeg lært av far. Maneuvering rudders allows for tighter turns of the motorboat. Så det ser ut som det er utvidelser til båten her. Expanded fuel tank, ja. Mm-hmm. Icebreaker bow. Destroy ice and harm mobs, jaha. Og reinforced hull makes motorboat fire resistant and increases its health. Kult. Og så fikk jeg tillegg den der, magnetic force field. Det ser ut til å være en ting. Repelled by nearby blocks can be used with enderstaff. Mm. Det er en ting til grapple hook modden som jeg ikke har. Jeg har ikke laget en ny grapple hook etter at vi hadde en oppgradering nylig. Og her er den andre julegaven min for øvrig. Tusen takk til min Secret Santa. Oi, her begynner å dukke opp folk her. Vi har sovet, som man ser. Det er nyttår før jeg har fått solen meg til å...
Til å faktisk, jeg må jo tilbake til juleland igjen for å skrive I boka hvem jeg tror min Secret Santa Jeg tror jeg vet svaret. Skal ikke si det riktig enda. Men da har vi fått en ny båt, så kanskje vi skal bruke den da. Ok, så hvordan er det her funker egentlig? Motorboat. Så jeg aner ikke hva jeg gjør for å bruke den her. Jeg må egentlig forte meg altså, for... Ok, så trykke fremover, det skjer ingenting, for sannsynligvis så trenger jeg drivstoff. Upp. Og jeg vet heller ikke hvordan jeg utvider de tingene her sånn. Ok, så et lite øyeblikk så skal jeg finne ut av hvordan de her tingene funker. Jeg, som sagt, episoden begynner å bli litt lang. Løsningen å putte den inn I Engineer's Workbench, og da har du plass til tre utvidelser her sånn. Expanded Fuel Tank, Maneuvering Rudders. De ting som skal... Ja, jeg tror vi tar med de. Så trenger jeg ikke Reinforced Hull, og jeg trenger ikke Icebreaker, tror jeg. Så plukker jeg bare ut igjen sånn. Ja. Ok, så det neste jeg trenger da en måte å ha med drivstoff. Det har jeg ikke slått opp enda, men jeg tror man har noe som heter en jerrycan. Og ja. Den glemmer alltid at jeg bruker den. Yes. Så jeg trenger flere sånne. Dette en veldig fin oppskrift forresten, som blir lagt til av en mod jeg ikke husker. Tomcraft. Det litt cheesy å bruke den når du egentlig skal bruke den oppskriften der som sliter ut en engineer's hammer og gjør om en iron ingot til en iron plate. Så I stedet så får man den oppskriften der som ja, du slipper å bruke hammeren da, basically. Hvor var jeg? Jo, vi trenger bøtter. Da kan jeg få en jerrycan. Så det nok at jeg har en jerrycan I inventory når jeg gjør det her. Nå det første gangen jeg får benytte meg av... Dette var en veldig fin julegave, så tusen takk. Ok, så nå har vi drivstoff der. Første gang jeg benytter meg av drivstoff vi har drevet og laget, så kan jeg nå bare... Empty. Hvordan gjør jeg dette? How to fuel. Motorboat. Expand the fuel panel. Hold twice the amount of fuel. Så her beskrivelse av alle de tingene der. Runs off of gasoline, which may be added with a bucket, consumed while driving the... Added with a bucket. Or jerrycan. Det det jeg har. Det fordi jeg har skjold? Ups. Nå har jeg sørt olje, tror jeg. Yes. Hjelp! Det var ikke meningen. Og jeg straks tilbake. Jeg må rydde opp det her. Det her miljøkriminalitet. Ok, jeg fikk tilbake biodiesel. Og det... Aha. Biodiesel ikke godt nok. Det må være... Petroleum. Virker det sånn? Eller gasolin må det være. Jeg har ikke gasolin, jeg har bare biodiesel. Jeg får ikke brukt den jeg da, antageligvis. Hvordan gjør jeg det her nå? Kan jeg fylle deg helt nå? Yes, så nå har vi plutselig mer av dette, men jeg har ikke gasolin for gasolin. Motorboat. Gasolin. Jeg trenger den.
Ouch. Ja. Det skjer ikke akkurat nå. Så det betyr at jeg må bruke en vanlig båt. Jeg fortsatt glad for julegaven. Tusen takk. Men jeg kan ikke drive den på biofuel. Så da ses vi tilbake i julebyen hvor jeg skal skrive i boka. Og opp. Der opp. Legspike. Det er litt heftig mye ting som skjer her, tror jeg. Så jeg får alltid legspike når jeg kommer hit. Men ja, da vi tilbake her sånn. Så skal vi se om vi finner igjen. Ok, ikke der. Til korkar. Hvor skulle jeg legge den boka da? Vent da, det var kanskje i huset det. Ikke dette huset. Landsbyen for stor. Jeg tror ikke det det huset her heller, eller det det? Skjølkerbukser. Her det kanskje. Plopp. Skal vi se. Aha. Einar E.H. tror at spionen hans secret santa. Må ikke signere. Sånn. Da har vi hengt på plass forslaget vårt. Der. Og med det så tenker jeg at vi runder av denne episoden her, og ønsker en forsinket god jul og godt nyttår. Whoops. Og så ses vi i nye videoer nå etter hvert i januar, februar, vet ikke. Vi får se. Boink. Og så var det hele veien hjem. Ha det bra.